Nå skal vi høre grønt lys-lyden. Den er fin, den. Den er veldig fin. Kom igjen, grønt lys nå. Jeg håper det er den som høres ut som en gjør. Der, ja. Ja da. Der har vi den. Hør her, du. Koko. Du hører den. Det er fin, Linn. Ikke sant? Ja. Se på deg, du. Er den fin? Veldig fin. Ja. Jeg liker den spesielt godt. Yes. Skulle ønske vi hadde sånt i Norge. Ja, gett. Koko.